Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Rumpy Stumper, som dere akkurat sorterer da, den utrolig bra. Men den også en veldig ekstrem film, så det ikke akkurat en film som jeg vil anbefale hvis du av den typen som ikke noe begeistret for voldsomme filmer da. Og det en skinhead-film. Når det kommer til nazisme, så mener jeg at det et ganske viktig tema å ta opp, da. Fordi at det, hvis man tar det opp, da kan man være med på å forhindre at det blir mer av, da. Hvis det høres logisk ut, eller at det gir noe mening, men i alle fall så er det i alle fall viktig å ta opp, da, mener jeg, da. For det kan faktisk være med på å forhindre at det blir mer av det, hvis man, ikke sant, at vi må få alle til å innse at nazisme ikke bra, det ikke bra, ikke sant, hat, det ikke bra, ikke sant, det negativt. Vi må ikke hate noen. Bare fordi at de har en annen hudfarge, ikke sant, en annen tro enn oss selv. Ikke sant? Vi må kunne klare å leve med hverandre i harmoni og trygghet, og med at vi respekterer hverandre, selv om vi ikke like, da, ikke sant? Så, ikke sant, at selv om man ikke like, så betyr ikke det at noen mer verdt enn andre. At de som da annerledes enn andre, at de på grunn av hudfargen og troen, så betyr ikke det at, i hvert fall hudfargen, da. Men det jo også sånn at, ikke sant, det jo, ikke sant, sånn som min religion, det kristendommen, ikke sant, men en religion til en muslim, Allah, det jo dems Gud, ikke sant? Og min jo Gud, ikke sant? Ja. Så, altså, ja, dere skjønner hva jeg mener. Tror jeg da. Det blir riktig det jeg sier, ikke det? Det blir jo det. Allah, ikke sant? Det er jo muslimenes Gud, og vi, de som ikke muslimer, sånn som meg da, det er da, vi har da, altså, kristendommens Gud da, ja. Ja, det er forhåpentligvis du skjønner hva jeg mener. Jeg prøver å forklare så godt jeg kan da. Når det kommer til den filmen her, Rumpy Stumper, så er det en sånn type film nazisme er ikke bra, men det bra å ta det opp. Det er jo en riktig film også, da. Nå må jeg anbefale til alle. Ja, det burde jeg jo, fordi at det en riktig film, og da er det en riktig film for alle å se, da, fordi det det temaet som i filmen. Men sånn, når det kommer til om det altså, ikke sant, sånn som det noen liker den type filmer, og noen liker den type filmer, og noen liker jo det samme også. Jeg er sånn som åpen for alle slags type filmer. Så det, når det kommer til meg selv da, så ikke det noe sånn, det ikke noe sånn, begynner å bølge igjen. Så er ikke det, det bare beklaget at det kommer sånn, altså, jeg vet ikke hva det kommer, altså. Så når jeg flyttet meg, så håper jeg at, ja, der ble det borte, ja. Nei, der kom det også, nei, det ble ikke borte. Sånn, ja, nå ble det borte. At, jeg vet ikke hva det kommer, at det sånn, men det var sånn som skjer. Så når det kommer til Rumpy Stumper, da, så det jo en film som, det handler jo om da, skinheads da, altså snautskaller. Og altså den, altså
Jeg føler jo at det feil å si at det en bra film, da, fordi innholdet jo ikke akkurat bra, men det bra, det bra å ta opp tema. Fordi at da, da ser vi at liksom, det, det galt da, å hate noen. Selv om det det film, da, så finnes det jo, det finnes jo nynazister i virkeligheten, det det gjør det. Og at det feil da, ikke sant, å gå rundt og, eller at man, går, at man lever med hat da, fordi at noen annerledes enn en, en selv. Det feil da. At vi må akseptere alle fordi de og, og det, altså selvfølgelig så altså sånn som all den terroren som skjer, ikke sant, og at man kan liksom at sånn som alt det, ikke sant, gjelder det da, så, ikke sant, og IS, ikke sant, at man kan bli litt bekymret, det skjønner jeg jo, men at vi må ikke dømme alle under en hud, ikke sant. Hvis det, ikke sant, det hvis det ikke sant, det en som muslim da, som begår en kriminell handling, ikke sant, jeg, altså, jeg, det sikkert rasistisk ut, ut at jeg sier det, og det sikkert rasistisk, det vel rasistisk at jeg sier det, men det ikke, jeg ikke det, altså, det altså jeg ikke rasist, altså, bare sånn det jeg har sagt, men jeg bare prøver å forklare at, ikke sant, det viktig å ikke dømme alle under en hud om en person som muslim begår en kriminell handling, så det ikke dermed sagt at alle muslimer gjør det. Så det jeg, altså jeg har noen nylig fått en støttekontakt, eller altså en, det ja det blir jo, ja nylig da, at, at jeg har fått, det har blitt ordnet en støttekontakt til meg da. Og han mørkud da, kjempehyggelig kar altså, helt kjempetrivelig kar altså. Så det... Han, han og jeg, vi var, nå sist så var vi på CC og, og Kiwi i Drammen. For jeg har jo det der, det var da en lørdag, og da, for jeg har jo det der som jeg pleier, og jeg har jo det der, ja, de, det blir jo de ærnene da. Og nå har vi ikke egentlig dette så mye med den. Rumpelstumper-filmen gjør da, men jeg bare liker samme andre ting også. For jeg synes det blir så det blir så kjedelig, og det blir så kort video hvis jeg bare skal si at ja, Rumpelstumper en bra film, og det et viktig tema å ta opp, og, og liksom den anbefaler jeg til alle, og liksom, skal det liksom være hele filmen, ikke sant? Det synes jeg, det blir så kort film da. Det ikke at den må være så lang, det ikke det, altså, men, altså filmen altså. altså ikke, ja, den her, Ja, den en time og 28 minutter, så det jo, det jo, ja, det blir jo nesten, det blir jo nesten av en og en halv time da, blir ikke det? Jo, jo. Jeg ikke så fjern som jeg ser ut som. Neida. Ja, nei, så, ikke sant, så han jo en kjempetrivelig kar, og jeg snakket med han sist, og da, det, da snakket jeg om og da, at vi, foreslå at vi kunne ta en tur til Oslo. Så han kjempetrivelig kar, altså. Så det, ja da. Så det der med nazisme det er veldig feil, da. Og det ikke noe som det bør ikke eksistere. Men det, dessverre så gjør det det. Men vi kan faktisk... Altså, det, eller... Jeg jo ikke... Jeg tror ikke akkurat jeg skal si... Her og nå at jeg liksom vet svaret på hvordan vi skal bli kvitt nazismen da. For man kan jo ikke vite hva alle tenker, ikke sant? Så, og det er ganske mange, det er ganske mange nynazister i verden, så det, ikke sant? Så har du fått stoppet en, ikke sant? Altså hvis du har klart å få en til å kutte ut da, så det jo mange igjen, ikke sant? Så det ikke så lett det, men i hvert fall så, det viktig, det viktig å, jeg mener det viktig å lage skinheads-filmer da. Det jo sikkert veldig feil ut at jeg sier det, men sant, det jo det at det et viktig tema å ta opp da, for det kan bidra ved å lage en skinhead-film da, som for eksempel sånn som Rumpelstumper. Det beste eksempelet, det er vel American History X, for den der, den setter virkelig, virkelig, prikken og vin, det riktig uttale å si? At den virkelig
fortelle hvor galt nazisme da. Ja. Ikke at Rumpelstiltskinn ikke forteller det, men jeg synes at American History X forteller det på en bedre måte da. Ja. Hvis det gir noe mening. Gjerne kommenter i kommentarfeltet under videoen. Hvis det er hvis det er ja, hvis det en som har, som ser den av videoen da, som har jeg håper det flere enn en da, men men hvis det en da, som en av de som ser den av videoen som har sett Rumpelstiltskinn, så gjerne kommenter det i kommentarfeltet under videoen, og hvis det flere så må gjerne flere kommentere. Eller si hva det generelt da, hvis det noen som har lyst til å, en eller flere da, som har lyst til å si noe om hva vad du eller det syns om skinheadsfilmer da? Det syns det at det et viktig tema att ta opp dette med nazisme? Eller syns det feil å lage at det blitt laget skinheadsfilmer? Eller at det blir ja det blir jo det kommer sikkert fler etter hvert det gjør det sikkert. Det finns så mange skinheadsfilmer allerede men det kommer sikkert å bli laget fler det skal jeg ikke se bort fra. Det i hvert fall en film som ikke sant altså jeg føler det feil å si det om altså det jo noen filmer som ikke anbefalt i alle, ikke sant for eksempel filmer som om en artist, ikke sant det ikke alle som like fan av den artisten og da blir det feil å si at den at jeg vil anbefale den filmen til alle ikke sant selv om det jo altså artister det jo det jo, ikke sant, de har jo mange fans, men det jo noen som liksom, sånn som for eksempel, jeg kan ta et eksempel, Justin Bieber for eksempel, ikke for å kritisere han, altså, men det ikke alle som fan av han, ikke sant, og da, hvis det da skulle bli laget en spillefilm om han, og så, hvis jeg da ser den, ikke sant, og så vil jeg lyst til å lage en video om den filmen, og anmelde den, at jeg da anmelder den filmen, ikke sant, så blir det jo feil av meg å si at jeg vil anbefale til alle, for det ikke alle som fan av Justin Bieber. Ikke sant, men det er bare sånn det med, det ikke alle som fan av det som andre fan da. Det er bare sånn det. Men uansett da, så det jo, altså så jeg vet ikke, vil jeg anbefale Rumpelstiltskinn til alle? Altså det jo et viktig tema å ta opp da, så det noe som alle burde få med seg. Det tema som denne filmen har, det er det jo. Det et riktig tema. Men hvis jeg ser, så på den måten, så vil jeg anbefale filmen til alle, men når det kommer til innholdet i filmen, det jo en film om nynazister, så det vel ikke, ja, hvis, altså, det feil å si foretrekker, da, det forhåpentligvis så, altså, det er ikke sånn at man må være skinhead for å se en sånn film, men for å se Rumpelstiltskinn så må man ikke være skinhead, men at, ikke sant, det for det veldig viktig å skille, altså, at man skiller mellom det og faktisk, ikke sant, det jo samme som jeg har jo når det kommer til Michael Jackson, så har jeg det vel mange filmer jeg har laget om han da, ja det burde jeg egentlig vite da, men du har den Michael Jackson Searching for Neverland som jeg ikke har. Jeg har sett den på nettet, men jeg har ikke fått tak i den på hverken Blu-ray eller DVD. Og den ikke på Netflix, men men jeg har jo sett den da. Og er det flere filmer som er laget av Michael Jackson? Ja, i hvert fall de jeg vet om, så er det da den, og så er det da den Michael Jackson Man in the Mirror. The Michael Jackson Story. For den det denne da Man in the Mirror, The Michael Jackson Story. Ja. Den er ikke da på DVD, det den Michael Jackson Searching for Neverland. Og var det jeg begynte å prate om i forbindelse med det? Ja? Nei, søren heller. Det er sånt det så irriterende når jeg det vil være liksom i gang med å prate om noe, og så skal jeg fullføre det, og så, åh, hva var det jeg pratet om? Liksom, og så, ja, så glemmer jeg det, så kommer jeg ut av det. Ja, det ikke noe verdens utgang, da.
Det var noe I forbindelse med det, for han har jo ikke noe med den, han har jo ikke noe med denne filmen å gjøre. Det bare at det var noe I forbindelse med, det var noe jeg begynte å prate videre om, liksom, ja. Jo, det med at, jeg tror jeg kanskje kommer på den nå. Og det dette med at når det kommer til filmer om artister, ikke sant, sånn som, for eksempel, ja, eller, det var kanskje det jeg sa I stad, det. Da blir det jo gjentatt seg selv, da. Jeg nevnte det med Justin Bieber, at hvis det kommer en spiller, jeg tror ikke det har ikke kommet noen spillfilm med Justin Bieber. Nei, ikke som jeg vet om. Men hvis de gjør det da, og jeg ser den, og så vil jeg lage en video om den filmen, ikke sant? Så kan jeg ikke, så det feil av meg å si at jeg vil anbefale til alle, for det ikke alle som fan av Justin Bieber, ikke sant? Så, og når det kommer til Michael Jackson, ja, så det jo, det vel sånn med han nå, ikke sant? Men sånn det jo også med Elvis og David Bowie også, ikke sant? Det var faktisk her, rett før helgen, så var det faktisk en på jobben der jeg jobber som sa at han aldri har vært noen fan av David Bowie. Det var I forbindelse med at jeg nevnte at jeg nevnte det da, før den dagen da, at til han, til velkommen da, at Michael Jack, nei, David Bowie og Elvis Presley har bursdag på samme dato og måned, altså 8. januar. Og så det var vel, var det den dagen, eller var det, ja, det var kanskje den dagen, han nevnte det at han hadde vært noen fan av David Bowie, men at han var, men av Elvis da, var det et eller annet sånt han sa, ja. Så det når det kommer til sånt da, så det jo sånn at man kan ikke liksom, du kan gjøre det, men det blir feil da, å si at jeg anbefaler den, og så det, ikke sant, hvis det en film om en artist, så ja, spillefilm da, så kan man liksom ikke, det blir gært å si at man anbefaler til alle da, for det ikke alle som liker den artisten da, ikke, altså sånn, de opptatt av andre artister da, men det bare sånn det og når det kommer til Rumpelstumper, ja, det nå ble det plutselig å prate om andre ting da, jeg burde egentlig holde meg til temaet, men jeg bare liker å prate litt rundt, sånn, altså sånn, hvis jeg kommer på noe annet også, for å forlenge filmen, eller videoen da. Ja da, det er jo ikke akkurat en dårlig film da, og det vel Russell Crowe, han jo en fenomenal skuespiller, og den prestasjonen han gjør I denne filmen ikke akkurat dårlig da. Det er ikke akkurat en dårlig prestasjon da. Og jeg ble faktisk medlem av en fanklubb av han på Facebook her for ikke lenge siden. Så ja. Ja da. Denne filmen her faktisk 18-årsgrense. Jeg kan godt lese det som står bak på coveret. Det kan jeg gjøre. Jeg pleier jo det i sånne videoer som dette. Dette en video da, men jeg har jo lagt flere sånne flere av denne type video at, eller at jeg har lagt flere sånne anmeldelser, filmanmeldelser videoer blir det riktig å si, ja, for jeg har lagt flere så blir det videoer, ja jeg kan godt lese det som står bak på cover, ja. Hodet hans glattbarbert, kroppen hans dekket av tatueringer hans bibel Mein Kampf Adolf Hitlers hylles til hate som han stadig siterer fra Han Hondo, lederen for de fryktede nynazistene I Melbourne. Vi må slåss, dette ikke vårt land lenger, sier han, selv om det ikke var det fra begynnelsen heller. Drevet av hat, fordommer og uvitenhet, iført Doc Martin Boots, bevetner de seg med baltre, kjeder og kniver og går til angrep på inntrengerne. Det det står. Inntrengerne I gåsøene. På inntrengerne, vietnameserne, gatene blir deres slagfelt, men de møter uventet motstand, også fra politiet. Den som ikke med dem, mot dem. Nå det dem mot resten av verden. Dette Rumpelstumper, ikke likt noe annet.
provokativ og kompromissløs, ja, nei, utfordrer den serien ikke som et spark i magen, ikke som ett spark i magen, som 100. Ja. Bare beklager det der greiene at jeg kompromissløs. Kompromissløs, ja, det ja. Jeg tror jeg leste det riktig. Så det er jo ikke akkurat en dårlig film, men det er ikke en film som jeg vil anbefale til alle. Selv om det et riktig tema å ta opp. Det altså, ja, det litt sånn begge veier, for jeg vil både anbefale filmen til alle på grunn av det at det et viktig tema å ta opp, og det et viktig tema som alle burde få med seg, for å liksom at, ja, stopp dette, dette få slutt på rasehate, få slutt på nazismen, vi må si nei til rasisme. Og at, men på den andre siden så det at det en ganske voldsom film, og det om nynazister, så da, hvis ikke alle foretrekker det, så da, det hvis du eller dere blir det mer riktig å si, for forhåpentligvis det mer enn en som ser den av videoen, da. Hvis dere som ser den av videoen, eller hvis det en av de som ser den av videoen, som ser den av videoen, som ikke foretrekker voldsomme filmer, da, spesielt når det kommer til rasisme, så ikke denne filmen for deg. Eller, ja, deg hvis det en, da, som ser den av videoen. En av de som ser den av videoen, som ikke foretrekker voldsomme filmer, da, spesielt når det kommer til rasisme. Men altså, det er noe med det at Rumpelstumper, det er jo portrettet sånn som de lever, de nynazistene. Ikke sant? Og det er sånn de lever. De lever i en verden av vold, fordi de tenker at de tenker hvit makt, ikke sant? Og det de som annerledes enn oss, har ikke noe her å gjøre, og de må vekk, og liksom, ja, det er jo så gærent, vet du, at det er jo så grusomt at noen skal ha sånn tankegang, at noen annerledes enn deg selv, så nei, da de feil, da må de vekk. Det jo helt sykt, så det, ja. Jeg håper ikke det høres ut som at jeg prater sånn mye frem og tilbake, da, at jeg først sier det, og så sier noe annet etterpå. For det er ikke målet mitt, altså. Det det ikke. Jeg kan liksom, det liksom, det går begge veier, da, samtidig som jeg tenker, ja, jeg vil anbefale filmen til alle på grunn av budskapet i filmen, at det viktig å ta opp det temaet rasisme, men samtidig så tenker jeg, ja, jeg vet ikke om jeg vil anbefale filmen til alle på grunn av innholdet, da, se om det det som viktig, at det det som det er et viktig innhold, da, fordi det rasisme som innholdet, og da det viktig at det, ikke sant, at det budskapet om at, altså ikke det at, altså jeg mener sånn at man ser filmen, da, så skal man tenke at dette helt gærent, dette feil, se hva de gjør, liksom, altså se om det film, da, så det jo et portrett av hvordan nynazister lever, og hvor ekstremt hatet de ser, da. Og at, ikke sant, at de tenker liksom, de lever liksom i sin egen verden, da, liksom. Og da, at når du ser filmen, så liksom, dette må vi få slutt på, dette kan ikke, sånn kan vi ikke ha det i verden, da. Ja. At man skal tenke sånn, liksom sånn, ja, men det ikke det, man skal ikke skru av filmen, da. Det synes jeg ikke, men at man skal, ja, man skal bli litt sånn provosert av å se filmen, da. Fordi man skal liksom, ja, få dette vekk, liksom, det liksom dette, det feil, da. Dette må, sånn kan vi ikke ha det i verden. Så det, ja da. Men på den andre siden så det jo, ikke sant, på grunn av at det den filmen den så kan jeg ikke si at jeg vil anbefale til alle. Det høres kanskje litt forvirrende ut det jeg sier, altså, men jeg prøver å forklare så godt jeg kan, altså.
Det går begge veier når det kommer til til den denne filmen. Fordi at det en film jeg vil anbefale til alle, fordi at det jeg sier det fordi at budskapet bra, og det et budskap som må komme ut, at det altså ikke budskapet at det liksom nazisme, og at det liksom det må komme ut, men at det at når du ser filmen da, at budskapet i filmen, det, jeg mener i hvert fall at det er at ikke sant, det man ser i filmen, selv om det film, altså at budskapet liksom, dette feil, og det liksom dette, det skulle ikke eksistert, og nei, ikke sant. Men samtidig så må du, det gjelder å tenke sammen om at, dette en film som jeg vil se da, men egentlig så synes jeg at det altså det går mest til den siden, at det egentlig så synes jeg faktisk det, altså at når det kommer til at det går begge veier, så synes jeg det går mest den veien, at jeg vil anbefale filmen til alle, på grunn av at det et viktig tema å ta opp da, fordi vi må få slutt på rasisme. Ja, jeg prøver å forklare ting så godt jeg kan da, jeg håper ikke at det ble forvirrende det jeg sa da, men, eller jeg sier jo ikke akkurat nå da. Det, men, eller alt det jeg har fortalt da, at jeg håper ikke det ble veldig forvirrende altså. For hvis det noen som synes det, så det bare å beklage altså, men jeg prøver å forklare ting så lettvint som mulig. Jeg prøver ikke å få prate om ting slik at det blir sånn veldig forvirrende. Jeg prøver å forklare ting så enkelt som mulig og så greit som mulig, og at det blir enkelt å skjønne hva jeg vil fram til da. Og liksom, ja, at det at jeg ikke sier det, og så at det høres ut som at nå sier han det. Ja, også, hæ? Nå sier han plutselig det, ikke sant? Jeg prøver jo ikke å få det til å være sånn, da prøver jeg å forklare ting så godt jeg kan, og at det skal være enkelt å forstå hva jeg mener, da. Hva vi frem til, og ja, sånt, ja. Ja, da. Gjerne kommenter hvis dere har sett denne filmen, Rumpelstumper, eller hva dere synes om skinheads, ja, det jo skinhead-filmer, ja, skinheads, det er jo flere skinheads i, altså, eller i filmen da, det jo det denne filmen, men det er jo film da, men det jo, de spiller jo skinheads, så, ja, så det, ja. Det noen som har sett denne filmen? Hvis det en, så gjerne kommenter du som den ene som har sett denne filmen, eller hvis det flere, så gjerne gjerne flere kommentere. Det og liker du denne videoen, så gjerne ta en tommel opp. Hvis du ikke liker videoen, så ta en tommel ned. Men det vil jeg ikke anbefale, for da blir det videoer fremover som bare blir nedover videoer. Da blir det nedtur-videoer. Neida. Det bestemmer jo selv hva dere synes om denne videoen, så det bestemmer jo om dere vil kommentere også. Det opp til dere. Takk til dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.